Ok, folkens. Ny tur. Nå har vi kommet oss fram så å si til der vi skal være. Det var litt sjø ut i dag, mye gammel sjø. Og så blåste det litt opp på egentlig det jeg skulle dra ut. Men jeg vet det er meldt litt finere etter hvert, det er meldt litt stillere i natt. Så planen nå er faktisk også å legge til på en øy, og så være her i natt, og så bruke beina mest til å gå rundt øya og fiske fra land. Litt for å utfordre meg selv, og litt for det at det blåser ganske mye på utsida, så da gidder vi ikke å drive og surre rundt i båt i mye bølger. I hvert fall ikke når vi er alene. Så jeg tror vi prøver å holde oss mest mulig på land, setter opp et telt, koser oss masse med bål og god mat. Og så ser vi om vi får fisk i tillegg. Denne gangen her har jeg tatt med meg såpass mye mat at det er ikke noe must å få fisk. Men planen er jo så klart å fiske litt uansett. Så får vi en fin fisk, så tar vi vare på den. Men det er ikke krise, for vi har nok mat uansett. Så får vi legge til båten, og så prøve å finne en plass vi kan ligge i telt i natt. Prøve å finne en plass som er litt rolig uten vind. Men det tror jeg vi skal få til. Det er for liten svingradius på den båten her, vet du. Nei da, det går det. Jeg vet ikke hvor grunt det er da. 2,7 meter. Burde vel gå. 1,7. Blåser, vet du. Wow. Den kan ligge på den siden her, tenkte jeg, for da er det litt i le for vinden i hvert fall. Vi kan jo kanskje dra oss helt bort til enden nesten. Da kan vi kanskje ligge. Jeg tror vi tar en kikkrunde først, og så bare se litt på hvordan vinden går. Husdyr på beite. Det er vel sauer her. Jeg har en plass som jeg har kikket ut. Jeg har sovet her en gang tidligere. 2 ganger tidligere. En gang på klassetur. På ungdomsskolen. Og en gang på frivillig. Med en kompisgjeng. Så jeg tror kanskje det at der borte kan det være litt kult. Der tror jeg det er en bålplass også, og det er litt nice. Så vi går bort dit og ser. Eneste problemet nå er jo at vinden kommer rett inn her. Og det var litt digg å unngå. Kan sikkert ikke velge fra øverste hylle, men jeg tror vi går en liten rundt og så bare kikker om vi kan finne noe som ligger litt mer i le. Her er også en bålplass med et eget bål. Ikke et eget bål, men en egen grill. Jeg tror, nå kikker jeg litt på værmeldingen også. Den første plassen som vi så på, den ligger jo der borte. Og akkurat nå så blåser vinden rett inn på den plassen. Men i løpet av kvelden, om 2-3 timer, så skal vinden snu og blåse den veien der. Og så skal vinden også roe seg litt ned. Så jeg tror, uansett, at vi bærer ting bort der. For jeg tror at vi kan ligge ganske greit i le der sånn til slutt. Med mindre vi skal legge oss her da. Da kommer vinden på en måte rett mot oss sånn. Og at vi ligger her. Det er også en mulighet. Faktisk. Sola den står opp der. Der. Så vi får jo fin sol på morgenen her også da. Nei, jeg har lyst til å ligge i nærheten av stranda. Vi legger oss der borte. Vi henter tinga. Her kan vi vel ligge. Sikkert en eller annen vei her. Benk og greier, det er luksus. Da tenker jeg vi kan bare sette opp det teltet med en gang. Så er det gjort. Og det blir her. Sola går ned uansett snart, så om det blir skygge nå, så går det fint. Jeg tror vi ligger ganske greit her.
på gresset. Da har vi med det store teltet i dag. Så i dag skal vi jo ha det riktig så koselig. Kan vi bare rulle den ut? Rulle den ut. En ting jeg skal gjøre i dag som jeg ikke gjorde sist vi var på telttur, det er å sjekke underlaget. Sjekke underlaget etter at teltet er satt opp. Så at jeg vet at jeg kan ligge og sove godt i natt. Telt, det lukter godt det. Det lukter koselig. Det lukter minner. Fy flate, jeg har jo sjukt mye bedre plass nå enn sist gang i hvert fall. Det er det ingen tvil om. Sånn. Nå ligger det i hvert fall klart her. Hvordan er det å ligge her nå? Jeg må jo kunne finne en. Er det ikke det? Så ikke så kan jeg flytte meg litt over dit, eller litt over dit. Så finner jeg sikkert en stilling som er god uansett. Det er i hvert fall ikke noe stein her, tror jeg. Allerede nå har vinden roet seg ned litt. Og skal vinden snu, så det blåser utover mot havet. Så nå går vi over. Båten ligger der, teltet ligger der. Så går vi over der, på andre siden av havet. Nei, på andre siden av øya, mener jeg. Og fisker ut på havet. Så holder vi oss på land i dag, og så kan det være at vi går ut i båt i morgen, hvis været har holdt seg greit. Oh yeah! Nå er vi her. Jeg har faktisk lyst til å gå, for jeg har vært og fisket med båt langs hele her egentlig. Men jeg har litt lyst til å gå bort til der jeg ikke kommer til med båt, fordi at det er for grunt. Jeg har lyst til å gå ned til den steinen som ligger ute i vannet der. Det tror vi skal gjøre, for der har jeg sett litt aktiviteter og sånt noe tidligere. Jeg tror vi går bare rett ned, så fisker vi oss bare langs vannet der. Jeg angrer meg faktisk litt når vi kom ned her, for det er jo en liten grunn til at jeg ikke kommer noe nærmere med båt. Og det er jo fordi at det er dritgrunt. Så det blir veldig vanskelig å kaste ut her uten å henge seg i bånd. Men jeg tar 2-3 kast bare, og så tror jeg vi skal flytte oss over dit i stedet for. Der er det litt grunnere, nei, litt grann dypere. Vi tar et par kast, og vi bare står på den steinen der egentlig, og så kaster ut og sveiver inn fort som fy. Og kunne vi jo faktisk hatt båt her da. Da var det jo veldig rolig i forhold til hva det var i sted. Når vi kom inn her. Det her blir vanskelig. Men det er i det området her, i den svingen her, som jeg har både fått og sett ganske grei sjøørret tidligere. Så vi kan jo være heldige. Vi må bare sveive veldig fort. Håper at sjøørreten også er interessert. Ok, nå er vi i gang, folkens. Vi har fått satt opp telt og kommet oss ut. Jeg har tatt et par kast på den siden her. Og så skal jeg lage meg noe mat. Så spørsmålet nå er egentlig: skal jeg spise biff eller grillpølser i dag? Jeg har kjøpt bacongrill, eller så er det biff.
Så enten så blir det biff, eller det blir en av delene i dag, og så blir det en av delene i morgen. Hva skal jeg spise i dag? Biff eller pydde? Ok, da har vi kommet fram hit. Jeg tenker vi tar og kaster her fram til vi må ha noe mat. En halvtimes tid eller noe. Og så må vi grille litt. Da går vi tilbake til teltet, og så fyrer vi opp et bål, og så ser vi hva Snapchat har valgt og at vi skal spise. Så kan vi fiske litt når det begynner med mørkt. Det er en time til cirka. Så kan vi fiske litt der som vi la til båten i stad. Og så kan vi fokusere litt mer på fiske i morgen. Sånn som været er meldt, så er det jo fint mulig å fiske fra båt her i morgen. Det er jo fint mulig å fiske fra båt her nå da, men tenker jeg vi tar og bruker båten i morgen på å fiske litt sånn ordentlig. Og så tar vi kvelden i kveld på å lage litt mat og chille litt og kose oss. Det er derfor vi er her. Tatt med det store telt og greier. Stort telt og masse mat og godteri og ikke måte på. Det har lagt til en annen båt i nærheten av meg. What the fuck? Så vi er ikke alene. Det er kjipt. Men kan på en måte ikke forvente så mye annet heller. Det er jo en superpopulær og fin plass. I hvert fall for de som har sovebåt, så er det jo genialt. Skal vi hente litt ved, og så må vi lage litt mat. Jeg har ikke sånn ekstreme mengder med ved med meg, men jeg har mer enn nok. Så kappe opp det litt, og så fyre, og så må vi sjekke mobilen etterpå, og finne ut av om vi skal spise pølse eller biff. Jeg gir opp, gidder ikke. Det var kult da. Jeg har jo med meg både fyrstikker og brenner og alt mulig rart. Det var kult da. Det er jo litt kjedelig med tennbriketter da. Come on baby. Light up. Ikke slokk, ikke slokk. Jo, i hvert fall for fyr, sånn som dette her. Og nå crushed it. Det er bål i gang. Jeg er ikke misunnelig på de som hang til sol. Jeg trives i skyggen. Jeg angrer meg på at jeg puttet alle pølsene på panna. Det er jo ikke noe digg med pannestekt pølse. Eller det er jo digg, men ikke like digg. Fant en pinne. Nå skal vi lage grillapølse i stedet for. Det er jo mye bedre. Nå snakker vi. Kan du bare ligge her og chille. Glemte den viktigste ingrediensen i pølsa. Ketchup. Og sennep på så vidt. Men jeg er villmann. Så klarer vi fint uten ketchup. Jeg vet at Luke i Outdoor Boys han har dratt hjem nå. Samme hadde Monsen gjort. Men Vegard, nei, ketchup er for pingler. 4 timer alene begynner allerede å klikke for meg. Welcome Luke, Luke i Outdoor Boys her. Jeg lager pølser, jeg. Det er ikke noe honey butter bread her. Her er det baconpølse.
GoPro, start recording. Fytt i... Fy flate. Fy flate. Røyk hele driten. Og det en god knute, det skal jeg love deg at det Oi. Det ga meg litt håp på at det kan være noe annet her. Det var først et bit som jeg tenkte var bare noe smådrit. Og så bare puff, bånd hyle ut, og så røyk den med en gang. Vi må bytte sluk, så må vi kaste litt til. Det var veldig kjipt da. Nå svømmer den rundt med en sluk i kjeften. Det liker jeg jo aldri. Det alltid litt trist. Nå hadde jeg ikke tid eller lys til å feste på en ny line-through-sluk, og det risky business. For hvis det her var havabbor eller en større... Det var ikke havabbor i hvert fall. Hva var det for noe? Horngjell, eller? En liten lyr, eller? Nei. Liten lyr. Sikkert ikke så lett å se den, men slipper den bare kjapt ut igjen. Lyrfjert på hendene. Jeg skal være helt ærlig og si at jeg tør ikke fiske mer i dag. Og det ikke på grunn av mørket. Det rett og slett fordi at stanga mi ikke rigget for å få en stor fisk akkurat nå. Så for det første, får jeg en stor fisk, så forsvinner den med kroken i kjeften. Og det vil vi ikke. Da jo både en fisk med krok i kjeften, og jeg mister en krok til. Og så begynner det å bli mørkt. Da tenker jeg at vi tusler bare tilbake til teltet, og så tar vi det derfra, tenker jeg. Så blir det mer fisking i morgen, i dagslys. Da har jeg kommet meg inn i teltet. Grunnen til at jeg ler for at jeg akkurat har filmet en... Jeg filmer akkurat det jeg egentlig skal si nå, på en måte. 2 minutters film. Så trykker jeg på stop recording. Og når jeg sa det siste ordet som jeg sa nå, det på engelsk, stopp, og så etterpå recording, så slo den seg jo av. Nei, så jeg har allerede filmet det her, trodde jeg. Snakket i 2 minutter. Men jeg hadde glemt å trykke på play, eller trykke på record. Men det jeg skal si at nå ligger jeg i hvert fall i senga, i teltet. Det jo et gigatelt. Masse plass, sekk, sko, kamerautstyr, caps, meg selv, og har masse plass. Det ikke sånn supersent ennå, men det jo supermørkt, så jeg ser jo ikke en dritt. Så jeg ligger nok bare og redigerer litt nå, overfører litt videoer, og så kanskje spise litt snacks hvis jeg har lyst på det. Har jo med meg så masse. Så blir det fisking i morgen, opp, og så putter vi hjemover. I morgen etter hvert. Fisker oss egentlig bare hjemover, tenker jeg. Vi fisker her på morgenen da, eller etter vi har stått opp. Jeg har ikke noe klokke på, vi bare sover til vi våkner. Så fisker vi rundt øya her sånn først, ganske hardt og effektivt. Og så fisker vi oss hjemover etterpå. Etter det. Og så må jeg hjem og rydde huset litt. I forhold til at jeg skal få eiendomsmeglere som kan selge huset for meg. Så at vi kan gjøre det her hver dag. Every day. Vi snakkes i morgen. Ha en god natt. Eller, det kan være at du ser den her på dagen, men jeg skal i hvert fall ha en god natt. Så snakkes vi i morgen.
Noen har prompa I det teltet der. Noen sauer her. Smålig kaldt. Vil ikke prate. Nå kan jeg faktisk angre litt på at jeg ikke campa her I stedet for. Sola treffer jo her litt fortere. Men fint det uansett. En liten beachwalk på morgenen. Det ikke feil. Angrer alltid på at jeg ikke gjør sånn her oftere. Det så typisk meg å ta og begynne å gjøre sånne ting sånn her når det høst og det begynner å bli kaldt. Jeg vet jo at det en grunn til at jeg ikke gjør det så mye på sommeren, for at det har vært mye på sommeren også, så hadde det vært gnudd med folk her. Så det jo en grunn til det, men fy flaten så fint det Morning stroll. Det veldig lavvann akkurat nå, så jeg stresser ikke noe med ut og fiske helt enda. Lager oss litt kaffe og litt frokost. Så tar vi det derfra. Heio, heio. Hallo, ja. Føler meg ikke velkommen. Hæ? Har jeg sagt noe galt? I've been stared down. Du står og pisser, du. Jeg så du klemte. Darkness she saw. I need. Come and rest your bones with me. Dance slow on Sunday morning. Så til frokost så tenker jeg vi kjører på med pannebrød, egg og bacon. Pannebrød har jeg laget tidligere I den forrige vintervideoen vi lagde, når Snapchat bestemte. Da ble det pannebrød, og det var en suksess, I hvert fall for meg. Jeg synes det var veldig godt, og veldig lett. Så det jeg har I den posen her nå, det at jeg har blandet med cirka 5 dl mel, ja, bitte litt sukker. Jeg tok 1 spiseskje sukker og 2 teskje med bakpulver, for da har man det liggende tørt I denne posen her. Og så har jeg jo vann med meg, så nå fyller jeg bare oppi litt vann, og så knar det til jeg blir fornøyd, til det blir en fin deig, og så steiker vi I panna. That's it. Da har vi et pannebrød som vi kan legge egg og bacon oppå etterpå. Ta bare litt og litt, tenker jeg, så vi sikre på at det ikke blir for mye. Det kan det fort bli, det kjennes nesten som at det tok for mye allerede nå. Det på kanten. Det var vel makrell jeg hadde sist I den panna her, tror jeg. Makrellpannebrød. Nå kna den litt her og da, kanskje det blir litt bedre. Den var veldig seig. Litt mye vann. Men. Det går fint. Da slokka jeg nå, det bålet her. Det begynner å se nice ut da. Det her så digg det. Bacon, bacon, bacon time. Bacon, bacon time.
Jeg var usikker på, det er jo heftig mye baconfett. Nå skulle jeg helt baconfettet oppå de pannebrødene. Ja, jeg tror jeg gjør det, bare for å teste. Bare for å være ekstra crazy. Det er mye baconfett. Ja, ja. Vi prøver det i dag. Sånn, og så er det egg. Et egg. 2 egg. En skall. 3 egg. Au! Au! Fuck! Snakker vi kongefrokost. Smak på det brød først, det. Det er så nice det brødet. Fy flate. Og så klart, litt kaffe. Da har vi det. Det her var sjukt godt. Det ser kanskje ikke sånn ut, men det er helt sant. Det var dritgodt. Det brødet her. Det er så nice. Med litt egg. Og bacon. Helt seriøst, noe av det beste frokosten jeg har hatt på lenge. Og det er faktisk ikke tull. Da har vi fått spist litt mat. En supergod frokost. Nå er vel klokka nærmere 12, så jeg har tatt det superchill i dag. Det er ikke meldt høyvann før klokka 3 uansett. Så jeg stresser ikke så veldig mye med fiske. Begynte å blåse litt på den siden her, men jeg har et håp om at vi kan få fiska på den siden, som det er litt mer le. Det er egentlig den samme siden som vi sto og fiska på i går kveld. Så vi ruller sammen det teltet og får pakka sekken, og så ja, pakker vi bare alt ned i båten egentlig, og så begynner å fiske oss litt hjemover. Fiske litt her først, og så fiske oss hjemover, tenker jeg. Det kom det enda en båt her også, dere. Skal de kose seg litt på øya, skal jeg pakke sammen og stikke. Sånn, da har vi kommet oss ut på igjen. Da må vi bare få kommet oss over på andre siden, tenker jeg, og så begynne å fiske litt der. Bytta jeg til jigg. Han vil kaste oss rundt den øya her, pluss litt til en god stund nå. Vi tar et par kast med jigg nå her, og så begynner vi å putre, eller fiske oss hjemover i stedet for da. Da kan vi få med oss litt av, nå er det jo stigende vann her. Da har vi fisket litt i stigende vann her, så kan vi kanskje rekke å fiske litt i stigende vann og høyvann på vei hjem også. Så da får man liksom ganske godt fiske hele veien egentlig.
Jeg har jo fått med meg hypen på duo-wobbler på sosiale medier. Så jeg måtte da gå til innkjøp av noen selv for å se om det faktisk dugenes. På den turen her så har jeg fisket med Savage Gear Seeker og Savage Gear Surling og jigg. Nå skal jeg fiske med Duo sin wobbler. Den her heter Spearhead Ryoki 70S. Så får vi se om det bare en flopp, eller om det faktisk noe som funker. Oi. Hei. Come on, baby. Hei! Rett oppi. Ganske fin nå, faktisk. Ikke så fin, da. Sjekk den. Jo! Ikke sånn kjempestor, men en sjørett. Det bra. Vi slipper den ut igjen. Jo! Smooth. Da har vi fått en sjørett i hvert fall. Det bra. Der har vi en. Å, fy flate, jeg må bakke. Vi går rett på land, vet du. Klarer vi å gjøre det her, begge deler. Uten å miste den. Kom her, baby. Det var litt for lite sen. Det var en lyr. Avkroke den kjapt før vi går noe mer på land her. Det var en lyr. Jo! Må vi bakke. Vi blåser rett inn. Fy flate, men ok. Vi har hatt vi har hatt 3 kast med duo-wobbleren. Og vi har fått 1 sjørett og 1 lyr på 3 kast. Det imponerer ganske mye, egentlig. Det kan være tilfeldigheter at det kun biter på den akkurat nå, og ikke på Savage Gear sin, for eksempel. Men imponert. Kastewobbler fra Duo. Ikke romt. Da var det siste kast. Det har vært en superdigg tur. Vi har fått fisket litt. Ikke like mye som jeg trodde vi skulle, men vi har fått kost oss veldig. Lagd mat og slappet av i et stort telt. Jeg sov veldig godt i natt. Det var litt mer plass, så jeg tror nok jeg må gå til innkjøp av et litt større telt enn det Monsen-teltet som jeg bruker. Det er genialt, men når det er kaldt, så er det ikke så digg. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Følg meg på alle de sosiale medier-appene som finnes. På den gule appen så er jeg absolutt mest aktiv, så følg meg der. Egentlig imens jeg har lagd den videoen her, så har de som følger med på den gule appen fått med seg hva jeg har holdt på med akkurat nå. Så følg meg der, og på alle andre apper. Så snakkes vi neste gang.